Velkommen tilbake til Daniel Joakim, en podcast med filosofi i møte med Gud, vitenskap, etikk, kristen tro og mye mer. Det virker at forrige podcast med bare en opplesing av en avistekst slo ganske bra an, så why change a winning team? Så i dag så kommer det en ny avistekst med om et litt annet tema, men som for så vidt fortsatt relatert, nemlig menneskerettigheter. Denne står på trykk i Dagens Vårt Land, 5. april 2018. Og hvis du ønsker å lese denne teksten skriftlig, så finnes den både på danieljoakim.org, på verdidebatt, eller så kan du lese papirutgaven av Vårt Land for i dag. Og overskriften er «Faren for rettighetsinflasjon», ingress. Menneskerettigheten har fått oppgaven av å forsvare objektiv moral i dag, men hva er de egentlig? Emil André Erstad taler godt i Vårt Land 7. mars for hvorfor menneskerettighetene ikke burde reforhandles, men det er viktig å legge merke til at menneskerettighetene er under angrep fra flere sider. Disse som ønsker å reforhandle for å utviske, men også dem som ønsker å reforhandle for å befeste enhver politisk kampsak i rettighetsspråk. Mot begge sider burde forsvaret bestå i å vende oss tilbake til rettighetenes virkelige og rasjonelle fundament. Menneskerettigheter er kanskje nærmest man kommer en objektiv etikk for en vestlig person i dag. De binder på tvers av livssyn og kulturell bakgrunn, selv om hverken avsender eller mottak forstår grunnlaget for en enkelt rettighet, får vi stole på, og gjerne med god grunn, at det står autoritet bak som vi kan ha tiltro til. Filosofen Roger Scruton beskriver hvordan den vestlige sivilisasjonen bak menneskerettighetene kjennetegnes av noen grunnsteiner. Disse er det dobbelte kjærlighetsbud av å elske Gud og vår neste som oss selv, ikledd bønnen om å tilgi oss vår skyld slik også vi tilgir våre skyldnere. Den andre delen av fundamentet kommer fra naturretten, og det er en arv som kristendommen tok over fra romerne og grekerne, og naturretten lærer oss at naturen ikke er hensiktsløs, men har normativ verdi, altså den sier oss noe om hvordan ting burde være. Og dermed så kan vi rasjonelt utlede etikk fra hvordan naturen er. Og fra disse, fra kjærlighet, bekjennelse, tilgivelse og naturrett, så strømmer menneskets verd og våre rettigheter. Så det vi så kalte for menneskerettigheter samsvarte alltid med våre viktige plikter, basert på natur. Disse pliktene er å overholde hverandres muligheter for å leve mot sin naturs iboende gode, sitt iboende mål til å bli det beste menneske man kan. Og siden disse målene er gitt oss fra naturens side, må det også eksistere tilsvarende naturlige rettigheter. Hvis ikke, så vil etikk med påfølgende politikk være meningsløs. Europas institusjoner forsøkte å beholde kjernen etter 2. verdenskrig, men kamuflerte samtidig den tykke arven inn i et mer såkalt nøytralt språk. Universelle rettigheter måtte kunne tale til alle, sa de. Men resultatet ble straks et eget religions surrogat, hvor appell til rettigheter ble et rop etter transcendens på en selvtegnet himmel. Aktivistgrupper krever stadig mer kreative rettigheter, som en såkalt rett til abort, eller en rett til å bli tatt liv av, en rett til internett, eller en rett til å bli tiltalt som et annet kjønn enn det du er fra naturens side. Det har gått så langt med at til og med enkelte bankmenn har gitt en appell etter sin menneskerett til å motta bonus. Men disse strømmer ikke fra det rasjonelle fundamentet som opprinnelig utgjør rettigheter, og er ofte stikk i strid med dem. Alle rettigheter forutsetter eksempelvis retten til liv, så det å foreslå at det i prinsippet kan eksistere en rettighet til å ta uskyldige liv, være seg ufødte eller fødte, demonstrerer at rettighetene endelig er blitt fritt beite for de gruppene som har mest makt og de skarpeste albuene. For en menneskerett påberoper seg å være absolutt, selv når den kommer i konflikt med staten. Den kan i utgangspunktet bare inngå kompromiss mot andre rettigheter, og derfor så er det nettopp så attraktivt å befeste kampsaken sin til en menneskerett, for den lukker åpne politiske debatter for rasjonell diskurs. Dette er farlig, for før eller siden vil ikke politiske agendaer lenger vil kunne løftes opp til status av menneskerettigheter, men menneskerettigheter vil heller degraderes til ordinære politiske kampsaker, som heller burde vært utkjempet med gode argumenter og veide interesser. Erstad har rett i at menneskerettigheter må gjelde alle. De tilskrives alle mennesker uten kvalifiserende betingelser. De disponeres fritt i det å være et individ av menneskearten, uavhengig av nasjonalitet, alder, religion, legning, status eller noe annet. Men derfor må vi også være desto mer nøkterne i å analysere hva en faktisk rettighet er. For menneskerettigheter må være noe vi har i kraft av noen fakta om naturen vår. En natur som vi selv uløselig er en del av. Og hva skulle det ellers være? Det finnes grovt sett tre ulike innfallsvinkler å begrunne menneskets posisjon som et vesen med rettigheter på. Vi kan hevde at de 1. følger fra naturorden, at de 2. kan avledes fra en skaper, eller 3. at det representerer vår beste mellommenneskelige kunnskap om hvordan vi organiserer samfunn. Historisk sett så har nok de 2 første vært dominerende, gjerne i fellesskap, det ene utelukker ikke det andre, men sist nevnte at dette bare er mellommenneskelig kunnskap, nok har mer gehør blant vestlige sekulære i dag. Den utgir seg som en form for konstruktivisme.
At rettigheter er en konstruksjon betyr jo ikke at de er effektive. Pengesedler har verdi, selv om verdien av papirlapper eller tall på en bankkonto er betinget av samfunnets konstruksjon. Men likevel er det uttrykket beste kunnskap som avslører hvordan dette alternativet kommer til kort. For ord som beste forutsetter en målestokk. Om beste kunnskap i uttrykket vår beste mellommenneskelige kunnskap om å organisere samfunn bare hadde gjenspeilet tanker uten sammenheng med virkeligheten omkring oss, så ville det vært å ligne med ren fantasi. Vi må kunne begrunne for å gi påstandene status som bedre eller verre. Målestokken må derfor være forut for oss selv, og rettighetene må på ny funderes i natur eller supernatur. Og vi er tilbake i 1, at disse rettighetene er fundert i natur, og eller 2, at de er fundert i en skaper. Og vi må nok bøye kne for noe annet enn oss selv. Den franske revolusjonen i 1789 startet med en erklæring om menneskets og borgernes rettigheter, som skulle høyne det frie mennesket over alle som ønsket å kontrollere han. Men erklæringen hadde ingen samsvarende plikter, og innen 4 år var det 3000 franske borgere som ble halshugget hver måned, og 500 000 befant seg i fengsel. De revolusjonære sto ikke til ansvar for noen, og krevde blind lojalitet. Den moderne rettighetsversjonen var heldigvis en stor forbedring. Forfatterne av erklæringen kjente til naturretten, kledd i de kristne idealene, som utgjorde det virkelige fundamentet for rettighetene. De forsto at upartiske dommere, retten til å bli hørt og en begynnende antakelse om uskyld var en nødvendig del av pakken. Så selv om det kan være mye vi burde gjøre mot vår neste, og selv om det er mye vi burde kunne forvente, så må vi være veldig forsiktige med å påberope oss rettigheter utover de mest grunnleggende, de som kommer fra vår natur. Om nye rettigheter plutselig skal skapes av makt, så har vi alle tapt.